God kveld, og velkommen til dette programmet som skal ha en innføring i et ekte demokratisk prosess. Jeg prater selvfølgelig om det amerikanske presidentvalgkandidatvalget. En demokratisk nødvendighet som ikke kan gjøres lettere. Alt starter med primærvalget her i New Hampshire. Her skal innbyggerne bestemme seg for én kandidat de vil skal representere partiet. Taperen av dette valget må stå over en tur, men vinneren fortsetter til Iowa. Her, som i noen få andre stater, holdes valgene på lokale partimøter, såkalte caucus. Her kan kun registrerte partimedlemmer delta. Etter dette valget vil det komme pulserende ringer ut fra Iowa. Totalradiusen på disse ringene er det antall stemmer som kandidaten vant med ganger pi i tredje. Om disse ringene treffer Oakland eller North Dakota, vil den tapende parten bevege seg til det andre alternativet. Dersom kandidaten får mellom 30 og 46% av stemmene, har han muligheten til å klatre over til Georgia. Med mindre faren til den motstående parten eier et hotell i Arkansas. I så tilfelle må kandidaten betale $240,000 eller gå rett i fengsel. Herfra har du to muligheter. Du kan enten frigjøre deg ved å vinne et kampanjerally i Ma, Ri eller CT som avgjøres i Wii. Eller du kan betale $2,000 som du får ved passering av Mo. Herfra kan man avansere til Ka, med mindre motstanderen har fått en kombinasjon av infanteri, kavaleri og artilleri. Da er den eneste muligheten å vinne å få en joker i Texas Hold'em. Da vinner man en Magic Mushroom, og da har man muligheten til å knuse ND på vaskebjørnshale og fly til Alaska. Og der finner man den forsvunne diamant. Man er nå den stolte eier av et presidentkandidatur, en chartertur til Hawaii og en flaske bourbon. Håper dette har klargjort hvorfor vi er et demokratisk system, og ikke dere. That's all for tonight, folks. Håper dere har hatt en hyggelig kveld, så ses vi til presidentvalget i november.